Ja vel, da er det kommet til en ny onsdag, og hjertelig velkommen. Da er det lett og fint å dele fra sitt hjerte i ord og toner. Yes! Yes, yes, det er så herlig altså. Med glede. Ja, ja, ja. Det er herlig, det er herlig å sette dere alle sammen som sitter og ser på. Det har vært veldig kjekt. Ja, det er sant. Men vi vet at det er mange, og derfor er det så godt å bare tenke på at vi er her, og du er der. Og hjertelig velkommen skal du være. Det er sant. Jeg vil stoppe litt opp for dette med dagen. Ja. Dagen er jo mange dager, vet du. Ja, jeg har en dikt akkurat som handler om dagen i dag. Ja, men uansett, det har vært mange dager tidligere. Ja. Det blir sannsynligvis mange dager fremover. Ja. Men det er bare en dag vi kan leve i gangen. Ja. Og det er dagen i dag. Det er dagen i dag. Ja. Det er sant. Ja. Derfor er det så viktig hva vi gjør med denne dagen. Ja, det er veldig viktig. Dagen i dag. Dagen i dag er en merkelig dag. Den er din. Dagen i går slapp deg ut av hendene. Den kan ikke få annet innhold enn det du alt har gitt den. Dagen i morgen har vi du ikke noe løfte på. Du vet ikke om du kan regne med å råde over den. Men dagen i dag har du. Det er det eneste du kan være sikker på. Den kan du fylle med hva du vil. Benytt deg av det. I dag kan du glede et menneske. I dag kan du hjelpe en annen. I dag kan du leve slik at noen i kveld takker Gud for at du er til. Dagen i dag er en betydningsfull dag. Den er din. Og det vi skal synge om nå, ja. Vi skal synge nettopp dette med, nettopp så lett å lese dette med, vi har dagen i dag. Og det vi skal synge går på engelsk, men du forstår det godt. One day at a time. Og så det at nettopp at Gud skal lære oss nettopp å ta bare en dag om gangen. Og han gir styrke, han gir kraft til nettopp det at dagen i dag skal vi få leve sterkt for han, og vite at han går med oss. Og så vil han vise oss steg for steg gjennom dagen. Hvor vi skal gå, hva vi skal si, og hva vi skal tenke. At det, alt, og hva vi skal alt, gjøre. Ja. Ja, og hva vi skal gjøre, ikke minst det. Ja, ja, ja. Så det som jeg ber hver dag om dette med at Herre, takk og lov for at du har forberedt de mennesker som jeg skal møte. Så det ber vi for, ber du og lent også. Det er godt å vite. Da skal vi synge One Day at a Time.
frelse deg skal. Sweet Jesus, tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Amen. En dag om gangen. Og det er det som er så viktig. At det er nettopp at vi ber hver dag. Takk og lov for at når vi våkner. Takk og lov Jesus for at du er med meg. Du er nær meg. Og du vil lede meg. Og takk og lov for det er nok med en dag om gangen. Jeg mener på å si time for time. Vi trenger ikke å gjøre dagen. Det er mange timer det. Men en time i gangen. Takk og lov så Jesus han vil være med oss. Han vil være nær oss når vi får legge vår hånd i hans hånd. Og det står jo i salme 73 at du har grepet min høyre hånd. Og det er sterkt å vite. Og jeg vil lede deg. Jeg vil gi deg råd, sier. Så det er Gud, han er fantastisk. Vi har en herlig pappa som vi tjener, og som vi tilber, og som vi tror på. Som ikke er bare noe sånn høysvev, noe så etter han, noe diffus greier, noe. Men han er flyttet inn i vår hjerte. Han lever bolig, i oss. Ja, han lever i oss. Og det er veldig sterkt å vite. Og han vil også bli en levende realitet i ditt liv. Hvis du vil slippe han inn. Men husk, han er en gentleman. Han presses ikke på noe, men han står der. Og husk på hjertedøra, den har ingen håndtak på utsida. Han kan ikke åpne den døra. Det er nettopp det at det er du som lytter på, du som ikke tatt imot Jesus. Du som må åpne opp den. For det er bare ett håndtak på den døra. Alle andre dører har jo to håndtak. Men hjertedøra di, hjertedøra mi, har bare ett håndtak. Og det er på innsida. Det betyr nettopp at det er vi som må åpne opp. Og så sier Jesus, kom inn i mitt hjerte. Jeg trenger deg. Både for nåtid og for fremtid. Og da har du himmelen i vente. Kjære venn. Ja, men det er godt. Ja, det er sånn. Vi hørte nettopp på, eller hva i går det. På YouTube. Det er flere som har vært med i New Age og prøvd alt mulig til det alternative opplegg. Søkt etter meningen med livet og hva som var det viktige og sånn. Og var borte mye okkult og masse fæle ting og opplevelser. Men så ville hun prøve den siste utveien. Da hun fant Bibelen som hun hadde fått med bestemora si, som hun aldri hadde åpnet. Og tenkte hun ble litt nysgjerrig på der også. Og så tenkte hun at, ok, jeg skal prøve Jesus. Hun trodde at det var det kjedeligste. Men da hun fikk møte ham, og slippe ham på innsida, vet du, det var et liv som blomstret. Hun sa, nå fikk livet mitt mening. Nå er det spennende å våkne hver dag, og ha en levende Gud å ha kontakt i. Ikke bare en tørr teori. Mange så tror det at å være en kristen, er det noe bare å gå på møte og lese Bibelen og be og... Får ikke være med på noe så gøy. Dere tar så feil. Det er først da livet begynner. Livet med stor L. Livet med stor L, altså. Jeg har aldri ville bytte av med noe annet. Det er bare så fantastisk. Så vi vet hva vi snakker om. Det er ikke bare noe vi sier, men det er noe vi har erfart. For mange tror at livet er bare fest å kjøre. Tut og blås og alt. Og derfor er det så viktig her med at hva er det livet er? Og det er nettopp det at for når du driver på med fest og kjør og alkohol og alt det der, så får du en bakrus, så får du en dag der på og alt det der. Men når du får Jesus etter. Og fylt av den hellige ånd. Han bare fyller på mer og mer av sin glede, av sin kjærlighet. Og du vet det, det har ingen bivirkninger. Desto mer du tar, desto mer du får i deg av dette her av Jesus, desto mer får du. Desto mer leger du også blir i kroppen. Ja, det blir bare mer og mer. Og ingen bivirkninger. Nei, det er helt fantastisk. Den bivirkningen må det bare være at du vil ønske å ha enda mer.
Halleluja. Det er ofte sånn som vi er ute på, blant annet i selskap, og blant andre, blant ikke-troende. Og vi har ofte samtaler der og sånne ting. Og da kommer det masse, det er så spesielt med dere, sånn. For det, vi må jo ha det her, og så viser han dem, ta glasset med ting og ta dem oppi der. Og det er ikke cola og sånn, du forstår hva det er oppi der. Men da bare sånn at, men du, vi får sånn dagen der på, men dere har ikke, dere er jo, dere trenger ikke noe for å fylle på, for å komme med en slags stemning. Nei. Vi er i Jesus stemning, de ser jo at vi er stemning. Og de ser jo at vi har det her i tiden. Ja. Så det er noe som pulserer. Og det er nettopp det at av våre liv, så skal det ikke bare komme en eller annen dråpe en gang i år, eller annet hvert år, men det er noe som skal strømme hele tiden kontinuerlig. Og det at det, hva er det som strømmer da? Jo, det er åndens frukt. Blant annet glede, kjærlighet, fred, langmodighet, alt det her. Det er bare, det er ikke noe i oss selv, men det er Jesus som har tatt bolig og produserer det. Og vi kan ikke gjøre det. Samme som det som det står om i Johannes 14, 27, dette med freden, at da sier at min fred gir jeg deg, sier Jesus. Ikke den fred som verden gir, men min fred. Og du vet at verden, den prøver den med det den kan for å finne fred, for å finne noe glede seg over og sånt. Og så prøver den både med det ene og andre kunstige tingene, med alkohol og ting og tang, det som verre er. Men altså, det gir jo ingen tilfredshet. Sånn som Aletta sa, gode damer som hadde prøvd alt, men så så Bibelen, så hadde fått. Jeg vil prøve det. Vil gi Jesus en sjanse? Og det andre har vi ikke på. Og vi har mange vitnesbyrd på at, som har opplevd det samme. Dekk det tomrommet som har i seg. Og det som er litt spesielt, vet du, at du kan si at ja, men dere er jo litt spesielle, kanskje litt sånn, ja, men vet du, den og den, de er, det er så mange av oss, så det at vi er jo litt, vi er litt spesielle. Ja, vi skal være det. For vi blir jo andre enn samme. Vi er jo skapt til originale, heldigvis. Gud skapte oss ikke til kopier, han skapte oss til originale, han har skapt deg til en original, for at du skal være akkurat sånn som du er. Akkurat sånn, For å være en kristen, så er ikke det dermed sagt at, ja, da må du gå kledd slik, da må du oppføre sånn og sånn, og si sånn og sånn. Nei, Gud har skapt oss i frihet. For når sønnen får satt oss fri, da er vi virkelig fri. Og det er for vittne på bussen, for folk spør, ja, men er det? Ja, men altså, det er Jesus som forfyller det ikke. Og jeg sier også at det er best å være akkurat sånn som den han er. Og vi er skapt nettopp å være sånn, og vi er skapt i Guds bilde. Ja, så det at når Jesus får flytta inn i oss, så blir vi skapt til hans bilde, til hans bilde, slik som han vil vi skal være. Selvfølgelig så er det, vi er jo ikke fullkommen. Vi av og til så feiler vi, så gjør vi ting, men så kan vi få komme tilbake til tidligvis også, og rette han opp igjen. Og vet du gjør feil, da kaster han det i glemselen, sa. Det er borte. Starter med blanke ark. Akkurat det, da starter han nettopp sånn med blanke ark. Og da er det nettopp det at når Jesus kaster det bak og glemmer det, så skal også vi glemme. Og det er nettopp det at Jesus, han fyller oss, og fyller oss, og fyller oss. Og Jesus, han ønsker det aller beste for deg. Han elsker det så høyt at jeg har ikke ord for å uttrykke det. Og han vil bare det beste for deg. Så har du ikke prøvd Jesus, forsøk det. Du vil aldri angre. Og det er jo derfor vi har disse programmer, for å fortelle om nettopp det, for å formidle onsdag etter onsdag, jeg vet ikke hvor lenge det er på, det er på i mange uker nå, jeg tror det er på en 20-30 uker, så vi bare, det er bare for at, det er ikke for oss selv, det er ikke noe i oss selv, men det er at vi vil fortelle, vi vil synge, vi vil vittne om en stor Jesus, og nå skal vi synge videre på slutten her nå, om Jesus, det er så mye av det som vi, som konklusjon på det vi har snakket om her nå, i denne onsdagen, at Jesus, ingen kan være den du er for meg, gjøre det du gjør for meg. Og kan du det, Kore, så vær med Jesus. Amen. Jeg elsker deg, Jesus. Amen. Jesus, Jesus, ingen kan være den du er for meg. Gjør det du gjør for meg. Ta imot min
Gjøre det slik det du gjør for meg. Takk og lov og pris, Herre. Takk for det at du er så god imot oss. Du elsker oss, Herre. Vi bare priser deg. Takk og lov for den enkelte som ser på, Herre. Takk for du skal være nær dem og røve dem. Og takk og lov for det at dem som ikke har tatt imot deg, det gjør dem med noe, Jesus, i denne stunden. Ikke utsett deg. Amen. Da sier vi velkommen igjen neste onsdag. Neste onsdag. Til en ny sangstund igjen, der vi skal dele Jesus i ordet. Amen. Amen. Ha det godt. Velkommen igjen.